Statsråden sa at for å kunne dele må man skape. Det var et mantra i Arbeiderpartiet. I Høyre vi såpass presis at vi sier vi må skape først, og så skal vi dele. Det betyr nok noe med det samme. Den politiske jobben blir jo ofte å fordele, og ofte det sånn at debatten går på om man fordeler det rettferdig. Det har vært, også i innlegget mitt var jeg inne på det med strukturordningen som etter hvert virker mer og mer urettferdig. Som oftest på vanskelige spørsmål så har vi fått svar om at det skal komme en sjømatmelding. Jeg er vel ikke helt sikker på om det tidsnok i forhold til det med struktur for kystflåten, for at vi skal kunne ha en moderne kystflåte som skal kunne klare seg under vanskelige konkurranseforhold, som det kan bli nå med finansuro og dårligere betalende markeder. Spørsmålet mitt om statsråden interessert i å se på strukturmodellene som ligger i dag, og eventuelt gjøre justeringer sånn at dette blir mer rettferdig. Statsråd Berg-Hansen. For det første må jeg få lov å si at jeg veldig glad å være med i en debatt der det veldig fokus på det å skape. Det nok langt flere av politikerne landet rundt som mer opptatt av å dele. Derfor så setter jeg umåtelig stor pris på de debattene her. Og da det jo viktig at vi legger til rette for lønnsomme bedrifter i alle ledd, tenker i helkjede og i sjømatnæringen. Og det skal vi absolutt komme tilbake til. Når det gjelder regjeringens strukturpolitikk, ja, så den beskrevet i stortingsmelding nummer 21, strukturpolitikk for fiskeflåten. Den politikken legger fast. Så det jo da sånn at vi fortsatt vil legge til rette for en utvikling som sikrer fornying, og som sikrer rekruttering og til den minste kystflåten innenfor rammene av gjeldende strukturpolitikk. Vi har sagt at det ingenting som høgd i stein. Vi vil selvsagt se på innenfor den strukturpolitikken som regjeringen har valgt, se på mulighetene for å gjøre ting enda bedre. Samfiskeordningen egentlig en ordning for sikkerhet, men også som har positive effekter på lønnsomheten. Bakke-Jensen, vær så god. Takk skal du ha, president. Det var oppløftende. En annen ting som ofte plager kystflåten, det reguleringer av flere bestander. Vi har i denne sal diskutert kysttorsk, vi har diskutert kongekrabbe. Det problemer i forhold til bestanden med pigghå. Ofte det sånn at forskerne sier vi vet ikke nok, så det kan være vanskelig å forvalte de her bestandene. Nå registrerer jeg, president, i statsrådens budsjett at man dreier forskningen fra bestandsforskning og gjerne over på forskning på havbunn. Statsråden hadde jo selv i innlegget sitt der hun løftet frem satsingen for kyst og gjerne olje fremover. Mitt spørsmål når vi allerede så langt har diskutert mange hold i forskningen, mange hold i kunnskapen, mener statsråden det riktig satsing å dreie forskningen bort fra bestandsforskning og til forskning på havbunn og på kyst? Statsråd Berg-Hansen. Det jo hyggelig å få en visitt innom forskningsbudsjettet mitt. Jeg har jo en hel dag tidligere her. Jeg var klar til å diskutere smått og stort i det. Det ikke sånn som representanten Bakke-Jensen sier at vi dreier. Vi gjør i tillegg. Vi øker bevilgningene til Mariano-programmet, som jeg regner med det programmet representanten sikter til, for å undersøke enda mer. Det også innmari viktig for sjømatnæringen at vi får kunnskap om havbunnene i forhold til den aktiviteten fiskerinæringen driver. I tillegg så det sånn at vi også da viderefører høyt nivå på forskning på flere bestander, økosystembasert forskning, og så skulle vi selvsagt ha gjort mye mer. Men jeg vil si innenfor de rammene, og innenfor det å da ivareta et budsjett som tar hensyn til at vi har en næring som sårbar for økonomiske svingninger, så jeg veldig godt fornøyd med det vi gjør, og på forskningsfronten. Og det ikke uten grunn at Norge flere år på rad blir pekt på som det land i verden som faktisk skårer høyest på forvaltning av fiskebestandene våre.